åpne to pakker. Ja. Vi vet i hvert fall hvem de to tingene er fra, men vi vet ikke hva det er for noe. Nei. En pakke fra partnerskapet Nordic Screens vår. Og så sponsoren vår. Tørst. Tørst, ja. Så vi starter med Nordic Screens. Ja. Så gjør vi det. Så tar vi den kuleste til slutt. Eller jeg vet ikke hva som er kulest. Du legger den. Eller du kan åpne den, så åpner jeg den. Ok. Oi. Ok, så går det her til. Gule tørster. Hva er det? Det er to tørster. Oi. Hva er det her til? Det er lavotørster, ja. Kult! Det er den appen, altså sponsoren. Og så står det Nordic Screens bakpå der. Kult. Men de var fine da. Labo er den sponsoren til app. Til Bolts, den serien på Nordic Screens. Ja. Det er den Labo til. Det er derfor jeg laget den appen til den serien da. Så tusen takk for det, Nordic Screens. Tusen takk. Kuller. Da legger vi de der. Ja. Det blir spennende å se hva vi skal åpne fra tørst. Og de har sendt oss. Skal jeg begynne her på siden her? Du begynner der. Ja. Hvordan er det? Nei! Sorry! Jeg tror jeg åpner den. Fordi det her kan... Der, ja. Men hvis du... Vent litt, Simon. Sånn først, jeg har allerede gjort det. Ikke den veien. Du har jo... Kapser. Ja. Og det er... Akkurat da jeg skjøt i meg, tok den hardt ned. Da var det ingenting. Men det var flott. Oi! Kult, det er mye kult oppe der. Og det er... Oi! Masse... Så mange forskjellige klistermerker. Stickerspakke. Stickerspack. Det er jo... Masse klistermerker fra tørst. Det er jo over 5 stykker. Oi! Det er vel til giveaway, regner jeg med. Ja. Vi kommer til å iboste... Og så er det her også. 3 stykker av det. Her står det hvordan man skal vinne 1 års forbruk av tørst energidrikk. Så da, vi kommer til å iboste 2 stykker. Ja, 2 stykker. To sånne... Vi må ta på capsen da. Ja, vi må jo det. Og så fikk vi 2 luer. Kult. Tusen takk, Tørs. Det var kult. Den lua kommer jeg til å bruke nå. Yeah. Wow. Det er kule luer, ass. Yay. Woo. Ja. Dette var jo kule ting. Ja. Det var jo kult. Veldig tusen takk til de som sendte oss her da. Takk til Tørst og takk til Nordic Screens. Og Nordic Screens. Men da har vi åpnet det som skal åpnes. Ja. Og da tror jeg vi avslutter denne videoen her. Ja. Så gjerne del videoen dine. Gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på Daniel Simen, så kan dere gjerne gjøre det nå og bli en del av det også. Så ha det bra!